Ja, nå må du bli med altså. For nå skal jeg til et av mine favorittreisemål. Selveste Lofoten. Bli med. Da er jeg på vei fra Harstad til Lofoten. Sandøya i Lofoten. Skal blant annet til Vestvågøy og besøke Kine og Frode, som flytta hit i 2016 fra Oslo, sa opp jobbene sine og pakka sammen pikk og pakk og reiste for å satse på et liv i Lofoten. Og som vanlig er det godvær, vet du, når vi er på tur. Og da, vet du, er jeg fremme på Vestvågøy hos Kine og Frode. Så koselig, ja. Herlig å se dere. Og nå har dere noen planer, skjønner jeg. Det her, ja. Blir det lunsj, Per? Nå skal vi på, ut og spise lunsj. Et eller annet sted. Skal vi nå? Skal vi ut på en øy som heter Sandøya. Sandøya og Borgvær, det var to av de eldste fiskeværene i Lofoten. Oi. Så her ute på disse øynene så bodde de jo hundrevis av mennesker i gamle dager. Her ute treffer vi Steinar, som har laget seg et eget lite paradis her ytterst på Sandøya. Og nå skal vi besøke noe han har bygget opp med egne hender. Og denne praktfulle grotta helt ned ved havgapet, den kan du leie, vet du, for et jubileum hvis du vil. Herlig. Og nå, Kine og Frode pakker ut lunsjen. Val, grisepølse, lokal ost og hjortekaker. For en lunsj og for et sted. Og det var fantastisk å være på besøk hos Steinar. Men bli med opp en tur, da. Og se på stedet hans fra oven. Se på dette her. Ord overflødig. Ja, da er det bare å glede seg til å ta en tur til fantastisk vakre Lofoten.